Lette og... Der ja, for meg. Klokka er 14.55, 7. juni. Ja, og så... Ja, så har vi tiden. Det er ikke så lett å se skjermen her, men... Da begynner vi å rykke, og da... Der ja. Nå. Nei, 65 bar. 65 bar. Ja. Du får ikke tid å dra ut? Nei. Nå vil den helst dra seg inn. Ja, men hvis jeg slipper den, så... Slipper. Der, ja. Yes. Og hvis jeg slipper kraften, så spoler den seg inn automatisk. Og hvis jeg hadde vært en veldig sterk bølge, så hadde jeg klart å dra den ut også. Det klarer jeg ikke. Men bølgene klarer det. Hvis jeg klarer det, hvis jeg letter til å klikke her, så vil jeg klare det til slutt. Derfor hvis jeg får litt hjelp av Anders. Du skal åpne enda mer her. Ja. Helt opp. Vi liker å få trykk, men. Men yes, vi klarer å få hjulet til å gå rundt. Det er bra, gutta. Nei. Jeg får nybar energi dette også. Det er snart opp i 15 bar. Nå vil du ikke få en trykking. Neida, det er trykk bare så lenge vi drar nå. Ja, ja. Så det... Nå stopper. Hvis vi skal få den og sitte og spole inn, så må vi bygge opp trykket. Ja, ja. Til en over 60 bar. Det var ikke vi sterke nok til. Skal vi ta trykken da og kjøre ut på utene?